Her er NRK Dagsnytt klokken 12. God morgen. God morgen, Merida. God morgen, verden. Ja, vi prøver å starte like optimistisk som jeg prøvde i går. God morgen. God morgen, Tåke. Jeg håper du har lyst til å forlate oss i dag, men god morgen, Tåke. God morgen, NRK Troll. Dere har ikke sendt politisk kvarter til. Det var 3 timer til. Jeg vet ikke, det er lenge til. Men dere har ikke sendt politisk kvarter. NRK Troll, snakk om noe hyggelig i dag. Ikke noe sånn fantenskap som dere gjorde i går. NRK Troll, prøv å lage det til en hyggelig dag. Hyggelig dag. Ha en riktig, riktig god dag. God morgen, hele verden. Her er NRK Dagsnytt klokka 8. I forrige uke var den norske krona svakere enn noen gang. Handelsnæringen får det vanskeligere når kronekursen blir svekket, og det betyr også at det fremdeles blir dyrt å reise til utlandet. Men sentralbanksjefen avviser at Norges Bank vil ta i bruk ekstraordinære tiltak, til dømes å selge utenlandsk valuta og kjøpe norsk, for å presse prisen på krona opp. Ja, det var jo litt av en nyhet å få til. Morgen. Kaffeen. Jeg startet morgenkaffeen faktisk før NRK helt tatt. Begynte med radiosendinger. Og Dallas, han har jo lastet opp en av de mest skremmende dommedagsprofetiene over internettet jeg har sett. Jeg skal ikke snakke om den her. Du kan se den i kaffebloggen. Her i Merida sliter vi fremdeles med litt tåke. Det skal nå bli bedre i løpet av noen få dager, men det blir jo ikke helt bra i morgen heller. Men det er i hvert fall ventet. Bedre vær er det aller, aller første. I Santa Fe, der er det snø. Ja, vi får sette over det, Knut. Langt der vest ved Santa Fe. Hei, god morgen, godt folk. Her har det akkurat blitt lyst. Se på dette her. Og snødd i hele natt. Ja, så til alle dere som tror, nei, han overdriver nok veldig når han påstår at det er vår og mange varmegrader den ene dagen og snøkav den neste. Men jeg gjør ikke det, altså. Det er bare sånn det er i The Rockies. Deilig og stilt. Oh. Så, ok. Nå snakkes. Det snør. Tiddeli-bom, det er det det gjør. Tiddeli-bom, nå snør det mye mer enn før. Tiddeli-bom, og putte meg tur. Så kaldt det er, tiddeli-bom, jeg kjenner det her. Tiddeli-bom, kjenner det på mine tær. Tiddeli-bom, og putte meg tur. Det snør, tiddeli-bom, det er det det gjør. Tiddeli-bom, nå snør det mye mer enn før. Tiddeli-bom, og putte meg tur. Så kaldt det er, tiddeli-bom, jeg kjenner det her. Tiddeli-bom, kjenner det på mine tær. Tiddeli-bom, og putte meg tur. Det dreier seg om innsikt og teknikk, og om et fremtidsrettet blikk. Klokken er... Unnskyld.
morgen her og være fra strømmen. Ja, i dag vel, hva dag er det i dag? Onsdag, ja. Det kommer til å bli en sånn en halvfine dag. Det kommer til å bli sånn halvskyet. Vi får se solen til hvert. Det kommer til å ligge på rundt 3 grader cirka, og minus 1 på natten. Det kommer til å være en vestlig bris. Kanskje opp mot 3 meter i sekund. Og ja, er det noe mer? Jeg har glippet noe nå. Ja, solen gikk vel ned 3 minutter på 5 i dag, var ikke det? I ettermiddag, så... Ja, ja. Det er for så vidt en grei dag, så lenge det ikke blåser så mye. Ha en riktig god dag. Hei, hei. Riktig god onsdag, og velkommen til en værblogg fra et fremdeles ganske overskyet og ikke noe spesielt varmt. Mer i da, et menneske i trimparken. Det var kanskje litt mer i morgen, for da skal det bli litt bedre. Og så... Ja, fra fredag av, da kommer jo våren tilbake, hørte. Ja, takk til Knut for hans, holdt på å si, skremmende bilder. Det er så vindstille at det ikke er sjans til å få blåst vekk disse skyene. Men solen skal ta det meste til i morgen. Ja, jeg skal la være å snakke noe mer om politikk eller noen ting som helst. Om rettferdighet eller noe. Men bare si det at jeg synes i hvert fall at kunst og kultur er mye viktigere enn pelsdyr. Ja, jeg har vært og handlet nødvendige ting her i rundkjøringen. Og kan da fortelle at nå er akveduktbaren åpen. Fra 7 til 16, så det er for litt bedre. Ikke det bra, Sigurd? Til våren. Kan vi i hvert fall sitte her frem til 16. Men tidligere har han stengt så tidlig at til og med når vi har bestemt oss for å forsøke å klare å nå han før han har stengt, så har vi ikke klart det. Altså, jeg synes ikke øl passer så tidlig på dagen, altså. Og du vet, det går jo ikke på en spansk bare for å drikke kaffe. De har ikke norsk kaffe. Det har vi hjemme, så kaffe drikker vi bare hjemme. Nei, det må være norsk kaffe. Vi må jo ha en viss minimumskvalitet. Og det klarer ikke spanske kaffemerker. Og tilfredsstille. Det er noen ganske få plasser hvor det går an å kjøpe kaffe. Altså sånn kopper. Egentlig bare ett. Det heter Complejo Leo. Ligger nærme Monasterio. Det er det eneste stedet jeg vet om i hele Spania. Jeg har jo helst ikke lyst til å bare snakke om hyggelige ting da, men... Jeg har bestilt en tur til... Syden, det er Gran Canaria om en måned. Og der har jeg jo voldsomt lyst til å reise. Bevare seg glede meg, men... Er det lurt? Nå midt i denne pandemitiden å reise til Gran Canaria? Det er vel det spørsmålet jeg har stilt meg. Det er heldigvis en stund til da, så får vi jo se hvordan situasjonen utvikler seg. Der er jo... rapportert om ett tilfelle på en av de andre Kanarieøyene, foreløpig ikke på Gran Canaria. Men det er jo midt i karnevalstiden, og masse folk som har tenkt å reise dit. Og koronavirusvaksiner, det er ikke tilgjengelig på 18 måneder. Ja, nå må jeg skynde meg, for nå ringte han teknikeren og sa han var på vei. Så da må vi skynde oss for å avslutte dette her. Han som skal fikse varmt vatten vårt.
Ja, jeg får ta denne annonseringen ganske fort da. For han er på vei nå. Og da vil jeg gjerne være hjemme når han kommer. Så nå skal vi få varmt vatten. Det blir badekabad i dag, tenker jeg. Ja, det kommer ikke mer riktig på nå. Jeg har ikke tid til det. Gå og se den siste videoen til han Dallas. Dere skal få se brukernavnet hans her nå. Og se den siste videoen hans. Den som heter 2020. Se den. I morgen kommer solen, og nå kommer reparatøren. Ja, vi kan i hvert fall slutte av denne værbloggen på en veldig hyggelig måte. Det var noe gammel terk, sånn som de snakket om, men han var jo spesialist på gammel terk, han som var her. Så nå funker han igjen. Vi har rennende varmt vatten. Ha en riktig, riktig god dag. Nå skal vi ta oss et godt etterlengta bad. Vi har jo to badeværelser med badekar på begge rommene. Så dette skal bli nydelig.